Nå går jeg inn i ruinen etter Margareta kirka. Denne kirka den ble bygd på 1100-tallet, og det har vært en fantastisk flott kirke. Den var bygd i hvit marmor, hogd av engelske steinarbeidere, og det funklet i sølv, boller og nydelige, fargerike tekstiler. Men det var ganske mørkt her, for lyset kom inn fra noen små vinduer oppe på veggene. Og det å komme inn hit, det var som å komme inn i en annen vær, som kunne være ganske skummel, men også ganske fantastisk for folkene som levde her. I flere hundre år har folk kommet hit for å be for syndene sine. De har funnet spor etter fire kirker her i Borgundkaupangen. Det betyr at det har vært en veldig viktig kirkestad og møteplass for folk i landsdelen. Og i denne episoden skal vi finne spor etter det. Det var ikke bare det visuelle, altså at du så bygningen i Kaupangen. Så kirkebygningen i Kaupangen, men du kunne også høre den. Fordi at klokkene, når ved det liturgiske livet som skjedde i kirkene her, det ville jo hele tiden bli markert ved klokkene. Noen ville søke til kirkene ved disse tiderne. Andre ville være en del av det pulserende livet i Kaupstaden, men allikevel være oppmerksom på at nå skjer det. For handelsmannen som kom her, for fiskeren som enten de lasta eller lossa og arbeidet, så hørte de klokkene, og så dermed var de en del av det liturgiske livet som skjedde i kirka. Altså, selv om du var i, når du var i byen, så kunne du alltid allikevel være en del av det religiøse, det liturgiske, det trosmessige som skjedde i kirkene. Men det vi gjør nå, det er å rense fram kirkeruinen. Den har vært gravd i 1912 med Gerhard Fischer, og så var den i 1989 med arkeolog Helge Sørheim. Han grov ut visse deler av den. I øst? Det er der. Og han fant da biter av marmorsten og tegelsten, en mynt. Og etter det så har jo da kirkeruinen vært ganske tydelig fremme. Men nå, de siste årene, så har den bare grodd igjen, så nå har vi da fått lov å grave den, eller rense den fram. Både innmaten i kirken her, hvor vi skal dekke med duk og legge grus over. Og så skal vi rense fram muren, ruinen her, og så skal vi lyssette det. Så blir det tydelig, vakkert og fint for besøkende. Og se og forstå hva det er som ligger her. Det står i skriftlige kilder at det har vært fire kirker her på Borgund. Og vi har funnet spor etter tre. Det ligger denne Margareta-kirken. Så ligger det en Matteuskirke her oppe ved prestegården, presteboligen. Så i dagens Borgund kirke så er midtskipet Peterkirken. Og så står det å lese at det fantes en kristkirke som vi ikke har funnet spor etter enda. Ved å ha en kristkirke så følger det ofte med et bispedømme. Det vet vi ikke noe om, annet enn at i engelsk litteratur så står det om biskop Tore fra Borgund. Kanskje er det noe der som kan fortelle oss mer. Margareta-kirka er den som ligger bak oss. Det var en av disse her kirkene kledd med marmor. Marmorstein er hvit. Og hvis vi tenker oss at rundt her så er det lave trehus som er brun-grå. Og så kommer disse hvite marmorkirkene inn og lyser opp. På dette viset her så markerte kirkene sin makt.
de ble nesten sånn som de lyste opp. Marmor er veldig mye brukt bygningsstein i hele verden. Og i dette området på Sunnmøre og ned på Nordmøre så har det faktisk ganske store forekomster av marmor som har vært da brukt i kirkebygging her i middelalderen. Det var det lettest tilgjengelige materialet, det var nær sjø, det var lett å tilforme, det ble pent. Så i hele tatt en ideell ressurs for å bruke til disse byggeriene her. Vi vil jo gjerne finne ut av hvor disse steinene kommer fra, hvilke steinbrudd her på Sunnmøre som ble brukt til å ta ut steinene. Og det er ganske mange, mange steinbrudd som kommer i, som er aktuelle. Og i tillegg til å finne ut av hvor disse steinene kommer fra som ligger her, så har vi også jobbet med andre kirker og kirkesteder som også, hvor det også har blitt brukt marmor. Så vi vil gjerne finne ut av dette her så godt som mulig, hvor alle kommer fra marmorsteinene på Sunnmøre, på kirkestedene. Og da har vi fått tillatelse av Riksantikvaren til å ta ut små prøver fra disse steinene. Det er jo noe som er veldig strengt regulert. Så det er ikke noe alle skal holde på, det er forbudt for folk å gjøre dette her. Men vi har altså da brukt enkle metoder for å få ut små fragmenter, sånn som dette her, til å ta ut prøver som da skal til analyse. Og der, Tom, har du det du trenger til å sende til analyse. Her har jeg alt jeg trenger fra den steinen, og så skal det gå videre til laboratorier for kjemiske analyser. Det blir veldig spennende å se om det er for eksempel alle kirkestedene her. Og det dreier seg her i Borgund, og det dreier seg om Giske kirke, og det dreier seg om kirkestedene på Herøy og Ulstein. Har de et felles brudd? Eller kommer de fra forskjellige brudd? Det blir jo da det som blir kjempespennende å finne ut av. Det skal bli spennende å se, og det vil jo si veldig mye om organisasjon av hele steinbruddsdriften og logistikk og sånt. Så vi er jo veldig interessert i marmor, men det er liksom ikke marmor i seg selv som er så fryktelig interessant, men det er jo organisasjonen, hvordan man jobber med dette, hvordan menneskene rett og slett ordner seg marmor. Ja. Det er det vi er ute etter. Hvordan vet vi at dette er en kirke? Det er dels utifra skriftlige materiale så vet vi at det var flere kirker i Borgund, ja. Men ved utgravingene så er det også funnet skjelettmateriale, altså gravlegginger i kirken. Og gravleggingene skal gjøres i heilag jord, i kristna jord. Og så er det også orienteringen på bygningen, for bygningen ligger øst-vest. Kyrkja skal ligge med inngangen i vest og koret i øst. Og de døde som var gravlagt i kyrkja ligger rett orientert. De skal ligge med hovet i vest og se mot øst, for Kristus skal på dommens dag komme igjen ifra øst. Vi har hatt en georadarundersøkelse, og da viser det seg at koret eller en utbygning her fremme ligger i en annen retning enn resten av ruinen her. Så utifra det så kan vi se kanskje om det har vært en kirke tidligere her. Så mulig at den fjerde kirken som det står skrevet om i litteraturen, at den kan ha vært under denne tidligere, denne Margareta-kirken. Det må ha vært kirke her før 1100-tallet også. For under disse markene her har arkeologene funnet over 300 kristne graver. Og i en av de gravene er det funnet en mynt som er preget med kong Æthelred den andre av England, laget i York mellom 1004 og 1009. Det betyr at mynten kan ha blitt lagt i graven mens Olav den Hellige var konge i Norge.
Kapellet her på Giske det var bygd i siste halvdel av 1100-tallet. Og det var bygd som et kapell for stormannsslekta her på øya. Det er bygd i marmor, sannsynligvis sunnmørsk marmor, uten at vi vet nøyaktig hvor helst på Sunnmøre marmoren kommer fra. Det å bygge kirke i stein, eller generelt å bygge steinbygninger, var både veldig ressurskrevende økonomisk, og du måtte ha rette folk som altså, kunne å bygge. Sannsynligvis kom de som bygde kapellet her fra utlandet. Muligens fra England eller Frankrike. Det er lite igjen av det inventaret som opprinnelig var her i middelalderen. Men noe er der. Og det aller fineste er denne korsfestingsgruppa med Maria, Jesus og Johannes. Dette her er noe av det ypperste av kirkekunst fra norsk middelalder i det store og det hele. Men så har vi jo marmoren da, som ligger her i fine biter, og er som skal vi si en del av fyllet i murkjernen. Fordi at du har liksom i det middelalderske murverket, ikke sant, så har du en ytre vange og en indre vange, og så er kjernen fylt opp med mindre steiner. Ja. Det er jo fin, hvit marmor med svære kalkspattkorn, som vi finner veldig typisk i området her på Sunnmøre. Og litt på Nordmøre så finner vi mye av denne marmoren her. Og så er det jo interessant å se at det er litt større fragmenter, og så er det veldig små fragmenter vi finner her. Som den der for eksempel, og den der for eksempel, og litt overalt her. Og dette kan jo ikke bety noe annet enn at det er avfall fra hogging. Fra hogging av stein, rett og slett. Ja, her det er det sånn skall når du hogger til en marmorblokk og skal lage en fin og firkantet. Så får du sånne skall som går av, og det har de bare puttet ned midt inn i muren. Og det betyr jo også at her må det ha vært et verksted, et steinhoggeverksted. Ja, for da kan at du får røffe ting fra steinbruddene, og så hogges det pent her. Ja, og så har man rett og slett brukt det skal vi si, avfallet fra steinhoggingen som fyllmasse i muren. Ja. Livet i kirkebygningene var mye mer integrert i hverdagen enn da vi tenker. Vi tenker søndagsmessa, mens de hadde liturgi utover hele veka. Selv om presten her på en måte kunne feire disse bønnetidene på veggene av kirkelyen sin, så vil nok en del av kirkelyen også ha søkt kirkene til ulike tider i løpet av en dag. Folka i Borgund var viklet inn i internasjonale nettverk gjennom den katolske kirka, gjennom handel og gjennom europeiske adelshus. Og på 1200-tallet var Borgund på sitt aller største. Men nettverk og lange reiser har sin pris. Det skal vi se i neste episode.